Hjemmelaget hvitsaus er en av de mest grunnleggende sausene som du kan bruke til mye. Du kan lage ostesauser, sennepsaus, fiskesauser, så dette er bare å lære seg. Start med å smelte smør før du rører inn hvetemel. Spe på med melk og smak til med salt og pepper til slutt. Og så har du en enkel hvitsaus. Lykke til!